føler jeg ikke konstant på jakt etter å få det perfekte bildet, men på jakt for å oppleve. Det som inspirerer meg med å ta bilder, det å kunne dele ting som ikke mange får se. Når jeg står på kanten på Vestfoss, så tenker jeg bare dette er drøyt. Dette er helt vilt. Og du tenker ikke så mye over at det er litt farlig å stå der og vingle på kanten. Men at det var veldig vakkert å komme nær naturen. Minner er svært viktige. Da, hvis du ikke har det dokumentert, da kan du ofte bare gå i glemmeboken. Men når du har bare noe du kan se på, da bringer da kommer minnet tilbake. Med telefonteknologien så kan du ta et bilde på et speilreflekskamera, sende det over til telefonen din, redigere det på fjelltoppen, og det er gjort på et par minutter, sånn at du kan leve det enkle livet litt lengre. Det beste med at jeg begynte å fotografere er jo at man kan oppleve så mye. Det virkelig motiverer deg til å komme deg ut.